Frihet. Hva legger du i det, Gøran? Ja, frihet er kjempeviktig å kjempe for. Frihet for at alle skal få lov til å velge sin religion, for at alle skal få lov til å velge sin utdannelse, sin ektefelle, sin egen fremtid. Å ha friheten til det er kanskje det viktigste vi har i vårt samfunn. Det er den aller viktigste verdien vi har. Grunnlaget i et demokrati som bygger på valgfrihet mellom ulike politiske retninger, valgfrihet når det gjelder, som du sier, religion, valgfrihet når det gjelder ektefelle, valgfrihet for den enkelte individ, må jo være helt avgjørende. Ja, det er kjempeviktige verdier. Og så har du mange andre former for frihet også. Jeg synes det ikke er riktig at noen voksne politikere skal sitte og bestemme når jeg skal hjem og legge meg. Men klart det at de aller viktigste formene for frihetskamp som man faktisk har i Oslo nå, det er jo å sørge for at alle får de mest grunnleggende frihetsrettighetene. Retten til å bestemme egen utdannelse, retten til å bestemme egen religion, og bestemme over sin egen legning, og ikke minst bestemme over sin eget privatliv. Det er en viktig verdikamp i Oslo. Hvis du vil ha mer demokrati, mer frihet og mer åpenhet, stem Fremskrittspartiet.